contrário. Wie wurde? Ich hab auch, ich hab Papier. Nein. Ich hab Tuchpapier. Darum gut mit dir, oder? Wann sechs Jahre soll, ne? Drei. Det är glatt om vet ni, så det är lov att gå på kanten där uppe. Jättemma! Ja! Men du kommer med kanalit! Ja, så fint! Åh, det är väldigt bra. Vi har ju hoppen här. Väldigt bra! Ska vi åpna den? Nej, nej, du har tiden din kvar. Ja, ja, ja. Ja, ikke gå der. Ikke gå på den. Han var klar i hvert fall. Åh, der var tiden ute. Kom og vaja.
kommer det siste pakken. Oi, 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 oi! Veldig bra! Hey. Ja! Oi, oi, oi! Det er viktig å ha på horna. Ja. Hold på horna. Neimen! Har du funnet noe? Baby her? Nei, det er sikkert bare Sandra. Ja da. Yay! Oi, oi, oi! Fann til nå! Bra! Oi! Veldig bra! Ballen. Det er sikkert noe rundt akkurat her nå. Mm, det var jo her du sa det. Så var det den ballen da. Så var det den balen da, og den var blitt tatt. Den var jo sikkert deg som tatt. Jeg har lagt to i samme plassen. Jeg var ikke der lenger. Men det kunne hende at hun trodde jeg hadde koppet opp nå. Ja.